Ok, vi har kommet til et pokestopp igjen. Her får vi en great ball og, nei, jo, en ultiball og en vanlig pokeball, tror jeg det var. Hei alle sammen, velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg er i Frognerparken med Kristoffer. Hei, hei. Man har en jeg ikke husker navn på. André. André, og så har vi lillebroren til André. Hei. Hei. Og så har vi noen tulling her. Dette er hei. Stellan, og dette er ingen din som... Ok, det er Grantreshov. Hei, Grantreshov. vi, som jeg sa, vi er i Frognerparken. Skjermen kommer opp nå, og det første jeg ser er en Odish. Det er, legg merke til, det er en Odish-spawn i Frognerparken i dag. 464. Dette er en Odish som er lavere, fordi jeg tror jeg har en Odish i, jeg husker ikke, jeg kanskje er en høyeste. Litt usikker. Gul sirkel, oransje slash gul. Det vil si at det er vanskelig å få tak i. Nå gidder ikke de å være med bilde en dag, så får jeg ta og plage dem litt, fordi jeg vil ha dem med bilde, ikke sant? Fordi det er veldig viktig å få med folk i bilde, ikke sant? Eller hva? Ja da. Ja. Han der i midten der, Kristoffer, har, dere sett før på kanalen min. De her driver YouTube, ja? Jeg driver YouTube, ja. Sjekk han ut på YouTube-kanalen her nede i beskrivelsen. Du da? Du er YouTube? Nei. Han får du bare se ansikt på da. Uansett, vi fikk en, vi fikk den. Vi kan ta og swipe. Se her, vi fikk en achievement og hele pakka. Vi tar og swiper på dette her. Da får vi da vi får faktisk to Great Ball. Nice. Og, hva får vi bare den her? To vanlige Pokeball. Yes, da går vi videre. Men vi får se da. Jeg håper på det var noe annet enn Odish-spawn her, men Odish er greit. Odish trenger jeg, det er ikke så veldig vanskelig. Altså, det spawner opp, men det er ikke så lett. Her ser du det er en sinnssykt mye draws. Vi kan ta denne drawsen her, bare for å se hvor høy den er i. Den er i 234. Det er litt bortkastet for å bruke candy, synes jeg. Men, nå blir det mørkt da. Det er i hvert fall en... hva heter den igjen? Hva heter den? Nå husker jeg ikke hva den heter. Jeg kaller den håreball. Det er en... Hva heter den igjen? Jeg husker ikke det. Venonat var det. Venonat! Og en Golbat! Ikke at jeg liker Golbat, men vi tar den for dere. 954 Golbat. Det som er trist, det er at jeg har nesten ikke mer pokeballer igjen. Altså, jeg har 47 eller 46 pokeballer. Jeg hadde 300-400. Så hvis jeg hadde hoppert nå, så hadde jeg blitt irritert. Men vi fikk den da. Da får vi ta og være litt mer forsiktig ved å sløse bort pokeballer. Det er en horsey her. En horsey i 399. Og denne skal være litt lettere å få tak i. Eller det, man vet jo aldri, for det kan være at den er veldig slem mot meg, ikke sant? Ja da. Du fikk den. Du fikk den. Stardust. Nice, nice, nice. XP 100. Ok, det var ikke så nice. Det som er så fint med å bare få litt lave Pokémoner, det er at jeg kan bare ta og transføre det. Det er også en rød gym her. En Dragonite er i... skal vi se, det er en Staryu i 1349. En Gardos 1686. Og til slutt er det en Dragonite i 2768. Så jeg vet ikke om jeg gidder å ta den, fordi, skal vi si, det er så å si blitt tatt over ganske fort da, så det gidder jeg ikke. Men det er en Sparrow, i hvert fall. En Sparrow spenner opp i 207. Så nå skal vi til høyre her da, veldig viktig å gå til høyre her, fordi vi har en sånn rute at jeg går da halvsirkel på en måte, fordi jeg trenger pokeball. Kom igjen nå, kom igjen nå, la meg få denne Sparrowen her. Jeg vil ha denne Sparrowen her, noe jeg ikke får. Se her, nå må jeg nesten bruke en, jeg vil bruke bare en great ball, det virker veldig teit, men jeg vil gjerne spare på mine pokeball, og da bruker jeg da rett og slett bare en great ball. Og hvis den hopper ut av denne great ballen her, vi fikk den. Vi går jo oppover mot monoliten. Det er en, det var en Odish, så han skulle være i
nearby. Men den forsvant da. Men det jo en Gashly og en sånn der greie der, som du så her. Men vi får se. Kanskje vi får en horse inn. Maybe. Kanskje Gashly. Jeg litt usikker. Det virker sånn at det mer rutine ved at spåene bytter om i Frognerparken. For for 2-3 dager siden, tror jeg cirka, så var det da Ponita-spån. Og nå er det tydeligvis Bodish-spån. Så jeg skjønner ikke helt hvorfor de tenker sånn da. Men greit det. Det bare å få meg ut det. Jeg klager ikke. Da har vi en ratatata. Jeg har ikke tatt ratta på århundre. Og det første gang jeg ser en ratata i 21 også. Kom igjen nå, ratata. Det var veldig vanskelig å ta den ratataen. Skal vi se om vi får den rataten. 1, 2, 3. Ja. Ok, vi har kommet til et pokestopp igjen. Her får vi en Great Ball og, nei, jo, en Ultiball og en vanlig Pokeball, tror jeg det var. Caterpie, 114! Gul sirkel, treffer den på første forsøk, og forhåpentligvis så klarer jeg å fange den også. Det gjorde jeg også. Det bra det. Jeg tenkte å begynne å runde av når jeg oppe på monolitten her. Og jeg transfer den og blåser litt, så jeg beklager for det. Vi får bare ta og gather alt vi klarer å gather, for jeg trenger pokeball. Tre stykker, kan ikke klage. Og der det en Pidgey. En liten søte Pidgey spawner opp her. I 249. Og det er jo veldig surt også, det blåser det hele hånda mi. Jeg blir jo frysende sånn skikkelig, det gjør jeg. Men nå gjør man ikke for Pokémon, man drar ut. For å filme Pokémon, samme hvordan været er, så lenge det ikke er alt for kaldt da. Skal vi se, vi tar bare og transfer denne her Pidgeyen her, for det kan jeg ikke ha. Prøv å snurre på dette pokestoppet her. Slik fikk vi nok en gang en Berry og en Great Ball. Jeg har litt lyst på den Odishen der. Den Odishen der finner jeg ikke. La meg se, hvor kan den Odishen være? Jeg tenker at vi bare går bort til det siste pokestoppet der. Der kom Odishen faktisk. Det var jo bra sluttet der. Kom ja, trykk på nå. Sånn ja. Denne Odishen i hele 607. Og der sløser vi bort denne pokeball. Det går greit, vi bruker Berry. Og så kommer det Magic-kasten her. Kom igjen da. Oh yeah! Dette klarer vi. Kom igjen. 1, 2, 3. Oho! Veldig bra. Det var jeg ville ha den Odishen der. Nå har vi 28 Odish. Kan vi rekke å ta denne pokestoppen her? Ja, det gjør vi. Wow. Nice. Det kan ikke bli bedre enn det. Det kan ikke. Men jeg tenkte å avslutte for i dag. Jeg håper dere likte videoen. Vent litt. Jeg håper dere likte videoen. Sjekk ut han her på YouTube. Og han her der får du sjekke ut i dag. For oss å sjekke ut, det Stellan, det hva var det du sa? Tullingene. Nei, de kaller seg tullinger, men det grantreshow. Så, hashtag dem opp, kommenter ned i kommentarfeltet hvis du lurer på, og har du ikke abonnert, så det bare å gjøre det. Fordi det setter jeg stor pris på, så snakkes vi. Yes! Ha det! Boop.